Julius Haugen. Ja. Høyt æret kollega. Takk. Velkommen, velkommen. Takk for det. Og du gammel visevenn. Ja, jeg nokså gammel visevenn, ja. Hvor gammel omtrent? Jeg tenker ikke på din alder, men som visevenn. Ja, visens venner, den ble jo startet under krigen i 1944. Men da krigen var slutt, var det at vi først for alvor fikk, liksom ble presentert for den, vi alminnelige mennesker, og jeg ble med nok så fort. I 1945 har vært med siden, men dessverre en alt for sjelden gjest her inne, fordi at jeg bor litt grann annerledes til enn de som kan komme stadig. Ja, litt lang vei til møtene, ja. Ja. Og særlig hjem. Ja, særlig hjem. Skulle jeg tro. Vel, jeg har bedt deg synge en vise, Julius, som du har sunget ofte, og som svært mange forbinder med deg, tror jeg. Mandalay, Kipling. Ja. Hvem har laget melodien? Det er en dansk komponist ved navn Winkel. Jaha. Og jeg skal da forsøke, som du har bedt om, å synge et par tre vers, ja, av den utgaven av Mandalay. Og du får Harald Karlsen ved flygelet. Takk for det. Ved en grå mol med en pagode med sitt blikk mot havets blå, sitter der en burmapige, akk og meg hun venter på. Visker palmesuset ikke, synger templets klokker ei. Kom igjen, soldat fra England, kom igjen til Mandalay. Kom igjen til Mandalay, ad flotiljens gamle vei. Husker du pagains dunken fra Rangoon til Mandalay? Og den vei til Mandalay, den var flyvefiskens vei. Der hvor solen brød som torden frem bak Kina-buktens kai. Jeg er syk nu av at slide på de skittne fortausten, og det fele Londons støvregn går meg gjennom marv og ben. Vel, halv hundret piger har jeg her fra Chelsea og til strand. Der kun snakker om at elske hva jeg ikke tror de kan. Skapt som kjør og Gud, hvordan skal jeg tro de elske kan? Som min kjære, kjære jomfru i sitt skjønne, grønne land. Og den vei til Mandalay, den var flyvefiskens vei. Der hvor solen brød som torden frem bak Kina-buktens kai. Seil meg ut, der øst for Suez, der hvor siste mann er først. Hvor de ti bud ikke gjelder, hvor en mann kan føle tørst. For nu kaller templets klokker, og jeg ønsker kun jeg lå ved en grå mol med en pagode og betraktet havets blå. Akk, den vei til Mandalay, hvor flotilje tok den vei. Med de syge under solseil, ja, vi gikk til Mandalay. Og den vei til Mandalay, den var flyvefiskens vei. Der hvor solen brød som torden frem bak Kina-buktens kai.